TV blir heldigvis mer og mer sånn, at man huskes for det siste man har gjort. I kveldens dokument på torsdag spør vi, huskes man ene og alene for det siste man har gjort? Elever er skutt på en finsk skole. Kristian Strand har jobbet hardt for å komme dit han er i dag, for å få seerne til å akseptere ham som en seriøs TV-journalist. Men nå skal mer og mer av dette faget bort fra undervisningen. Som så mange stjerner har også Kristian en skamplett fra begynnelsen av sin karriere, fra den gang han var ung og desperat. Bare ignorer ham hvis han kommer. Hvis han sier unnskyld, så. Kristian spilte Piccolo i 738 episoder av Hotel Cæsar, og i en lang periode etter at han sluttet, ropte folk Piccolo etter ham på gaten. Men nå, 8 år etter, mener Kristian at folk endelig har glemt. Så nå kan jeg med hånda på hjertet si at mine ungdomssynder, de er glemt. Nå har jeg andre, nye, friske bein å stå på. Den Piccolo-greia, det var den gang det. Nå ser folk meg som seriøs, som nyhetsmann, som debattleder. Men så klart, rett etterpå, altså rett etter Cæsar i 2001, så var det en del folk som kom bort, skulle hilse på, kanskje ta et bilde. Men nå, 9 år etterpå, folk har glemt det. Det er ingen som snakker om det lenger. TV blir heldigvis mer og mer sånn at man huskes for det siste man har gjort. Sånn sett så er det dress. Men jeg er glad det er sånn. Ellers så ville det jo blitt en gang Piccolo, alltid Piccolo. Sånn er det jo ikke. Kristian Strand har tydeligvis klart å kvitte seg med sitt gamle image. Men hvilke planer har han for fremtiden? Ja, 2 år for eksempel. Stort debattprogram, redaksjon 1, kanskje masse gjester, bra sendetid. Faen, hva er det med dem da? Har dere fiksa det her? Er det stage? Altså, ta og gå og jobb, da. Ta og gå og jobb. Nei, der er du. Du, kan ikke du ta den der, og så står bilen din parkert rett rundt hjørnet der. Konge. Vi fikk en mistanke om at folk ikke glemmer så fort som Kristian ville ha det til. Og ved nøyere gjennomsyn av intervjuet oppdaget vi dette. Denne observasjonen gjorde at vi bestemte oss for å gjøre en undersøkelse hos mannen i gata. Hva tenker du når du ser dette bildet her? Det må bli Piccolo. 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 Det er Piccolo. Piccolo. Vi konfronterte Kristian Strand med vår lille spørreundersøkelse som viste at hele 98% fortsatt kun husker ham som Piccolo. 98%? Ja vel, så 98% sier meg fortsatt kun som Piccolo. Ja. Uansett hva jeg gjør. Ja, nå får det faen meg være nok! Nå får det faen meg være nok! Hold kjeft! Kan ikke dere snart begynne å se på meg som en seriøs aktualitetsmann, da? Skjerp dere! Konklusjonen er, man huskes ikke bare for det siste man har gjort.